Hei! Nå har vi fått fantastiske gang- og sykkelstier i Trondheim. Og det har jo hjulpet voldsomt at det faktisk ikke er biler som går over gamle bybord lenger. Og i byen så har det blitt veldig fine røde sykkelveier, og det hjelper for oss som har lyst å ferdes på den måten.